Er du på nå? Hei sånn YouTube, Kim Stramvik her. Og i dag så er jeg hikke. Neida, jeg bare kødder. Men jeg skal snakke om hikke. Og gi deg litt info om hvordan bli kvitt hikke. Og gi deg info om hva hikke er, og hva det skyldes, og bla bla bla. Så da kjører vi bare intro og får det i gang. Alle har vel hikka en gang, og de vet hvor irriterende og vondt det kan gjøre av og til. Så derfor så skal jeg gi deg tips om hvordan bli kvitt hikke. Men først, hva er hikke? Overlege Berit Nordstrand sier at hikke skyldes ukontrollerte spasmer eller sammentrekninger i mellomgulvet, som er en stor muskel som skiller brysthulen fra bukhulen. En sammentrekning i mellomgulvet trekker luft inn i lungene når vi puster, og ved slike spasmer får du en raskere sammentrekning enn ved vanlig pusting. Den raske luftstrømmen får strupelokket til å lokke seg. Det trekkes liksom ned i dragsuget, og dette gir det en karakteristiske hikkelyden. Det er en nerve som heter vagus som styrer disse ufrivillige sammentrekningene i mellomgulvet. For å slutte å hikke må man stoppe den uhensiktsmessige påvirkningen som nerven har på mellomgulvsmuskelen, altså avlede hikkingen på en eller annen måte. Noen ganger går det over av seg selv etter en liten stund, mens andre ganger må du ty til litt sterkere midler. Sånn, da vet du litt om hva hikking er og hvordan det skjer, hva som skjer inni deg når du hikker. Så nå skal jeg gi deg 5 tips på hvordan bli kvitt hikking. Tips nummer 1. Spis en spiseskje med sukker eller syltetøy eller et eller annet som er søtt. Så prøver du det. En spiseskje. Står en spiseskje? En god spiseskje med sukker, hvis du ser den. Ser du den? Tips nummer 2. Få noen til å skremme deg. Fuck you. Tips nummer 3. Drikke vann. Opp ned. Hvis jeg møter bort her, det er helt sikkert. Tips nummer 4. Hold pusten og svelge 3 ganger, mens du holder pusten gjennom alle 3 svelgene. Det går. Tips nummer 5. Pust inn og ut av en plastikkpose, som dette. Sånn, da var det litt info om hikking og tips for å bli kvitt hikking. Jeg kan ikke garantere at alle tipsa mine funker 100%, men jeg stoler på kildene mine, fordi alt som står på internett er troverdig. Men hvis du allikevel ikke har blitt kvitt hikka di etter alle de 5 tipsa jeg ga deg, så må du dra på akutten, for da er det noe gære med deg. Hvis du vil vite mer om hikking, så sjekk ut linken i beskrivelsen under kilder. For der er det masse mer info som jeg ikke sa i denne videoen. Men uansett, tusen hjertelig takk for at du så på. Trykk like hvis du tok til deg og lærte noen av de tipsa her. Skriv også i kommentarfeltet hva du syns. Abonner for å bli med i gjengen. Så vil jeg si en ting til før jeg fader til svart. Det er at når jeg runder 200 abonnenter, så kommer det til å skje noe stort med kanalen min. Så det du må gjøre da, er å trykke abonner. Det koster deg ingenting. Og hvis du gjør det, så kommer jeg til å tro du er den beste personen i hele verden. Så ses vi i neste video. Ha da.